Det var også uvante toner å høre i alvorets Høyborg Stortinget i dag. Ja, det var dette med høner og egg som førte til munterhet. Fremskrittspartiet ville forsikre seg om at det blir nok egg til påske. I spontanspørretimen ga Fremskrittspartiets Øystein Hedstrøm uttrykk for stor bekymring for at det ikke skulle være nok norske egg til påske. Han ønsket at regjeringen skal gjøre unntak fra importreglene slik at det ikke blir noe problem. Kanskje landbruksministeren kan komme opp med et gullegg? Ja, en kunne kanskje ha svart president at hver mann burde ha sin høne, så hadde dette vært løst. Det er slik at vi spiser mer egg i høytidene, og det gjør at høna verper stort sett et egg om dagen, og ikke noe spesielt mer i høytidene, og det betyr at den har et lite problem med å dekke opp disse høytidene og toppene, så jeg regner med at det norske folk vil få anledning til å få egg i påske også. I alle fall så vil regjeringen prøve å bidra så godt den kan til at det norske folk får egg i påske.